dette mesterskapet. Det er bare 7-8 meter mellom de. 9.40,5. 32-3 blir det på Remi Hereide. Han hadde mye sterkere runde nå, Bob de Jong. 31-6. Nå slo Remi om på utgangen av den yttersvingen og vil svare på det rykket som Bob de Jong hadde. Vi husker denne kampen mellom Remi Hereide og Rinke Ritsma i Innsbruck. Da Remi Hereide nektet å gi seg. Han kommer til å nekte å gi seg her òg. Så lenge han er i stand til å stå på beina. 10-12-7. 32-2. 31-8 hadde Bob de Jong. Han begynner å få det ordentlig, Remi, her nå. Jeg er redd at han har trøbbel mot den yttersvingen. Bob de Jong går fortsatt veldig godt. Treffer godt oppover vekslingssida og inn i svingen. Ja, men han viser klare tegn til å ha problemer også, han. Han skaffer seg en liten ledelse nå. Men det er ikke avskrekkende, Remi. Det blir bare en 6-7 meter. 10-44-7. 31-8 på Bob de Jong, som slo Remi nå med 8 tideler. Bob de Jong ligger 7 tideler bak 13-24. Og Remi, han har tungt bak her nå. Er i ferd med å seile litt fra Bob de Jong, faktisk. Han er det. Skal vi se om Remi er i stand til å våkne litt. Han ble nok litt stresset av dette. Han burde hatt beskjed på vekslingssida. Jeg håper at han har fått det, at Bob de Jong var i ferd med å kjøre han inn. 11-16-3 på Bob de Jong. Det er så sterkt som 31-5 på den runden. Ja, det her handler om at det er Bob de Jong som går bare fantastisk fort her på avslutningen. Remi her er i ferd med å gjennomføre en meget sterk 10.000 meter. Ja, vi skal være klar over at det er bare Gianni Romme som har gått fortere enn de to løperne som er ute på banen her nå. Og sølvmedaljevinneren fra OL, han passerer nå på 11.47,8. Hadde nok en runde på 31.5, mens det nok er slutt for Remi Hereide. Kanskje var han for optimistisk i starten, for han fikk 33.1 nå. Håper at han har nok til å ri dette inn i forhold til Frank Dietrich. Han var 4,9 sekunder foran Frank Dietrich nå. Og Bob de Jong, han var 8,3. Og det ser ut til at han holder helt inn. Bob de Jong var veldig fornuftig i starten her. 12-19,6. 31-7. 33-4 blir det nå på Remi Hereide. Og nå er han 3,3 sekunder foran Frank Dietrich. Bob de Jong ligger 7 tiendedeler foran 13-24. Det er meget sterkt av Bob de Jong, dette her. Ja, han er også sterkt i ytre her nå. Han er indre. Ja, han er i ferd med å sette ny pers, han da. Han har 13-25-76. Men hør på Remi Hereide, da. Han hadde før dette 13-54. Han har så vidt vært under 14 blank. Ja, det er tøft, dette her. Det er så stiv når han passerer her nå under oss. Han gjør det, men han må da klare Frank Dietrich. Han har en ledelse i forhold til tyskeren på 1,9 sekunder. Ja, det skal gå, det. Det må da gå. Men han kan altså ikke gjøre noe med Bob de Jong, som var så disiplinert i starten. Han var slu mot slutten. Han kom på Remi Hereide da han ikke kunne svare. Han setter ny personlig rekord. Den nest raskeste 10.000 meter som noen gang har gått. 13.22,64. Og Remi Hereide, han klarte ikke Dietrich. Det ble for tøft på slutten. 13-31-14. Da er jeg veldig tvil på om den siste sammenligninga der var korrekt. For Remi hadde en 33-4-runde på siste runden. Men allikevel, det er et kjempesterkt løp av Remi Hereide. 13-31-14. Ja, det er bare utrolig, det. Men det var ikke så langt unna at Remi Hereide hadde klart å gjennomføre dette 100% hele veien. Det ble noe tungt på slutten. Han ble. Men 31-14, det er jo bare Johan Koss som har gått raskere på 10.000 meter enn Remi gjorde akkurat nå. Det var det, og han ble seilende litt vel mye på første 5000, og det er ofte at det straffer seg på slutten. Og det skal vi se hvordan disse to klarer å disponere det. Kjell Storeli
13, 35-95. Skal prøve seg mot verdensrekordholder Gianni Romme. 13-15, 33 lyder rekorden hans på. Og siden vi nå har hatt verdensrekorder på alle distanser, bortsett fra kvinnenes 500 meter, så kan vi vel sette en ny rekord her da, Gianni Romme. Vi regner med at han... Oi! Hva er det de driver med? Ja, det var det jeg mente, at kroppen, som du sier, var rolig, mens spissen som sklei over. Da prøver vi på nytt. Og vi ser fartstriper på hodet og på bein og armer. Så får vi håpe at det hjelper gutta fremover til meget sterke tider. Det blir det nok... Og vi ser her nå at Gianni Romme, han drar voldsomt av gårde, og han åpnet jo kolossalt på 10 000 meteren i Nagano, mens på fredag han satte verdensrekord på 5 000. Nå tok han det rolig, og han var overrasket selv over at det gikk så fort, og halvveis så skjønte han, oi sånn, dette er mulig å sette verdensrekord. Han åpner nå på 34 blank, og det er to tideler foran det han gjorde i Nagano, så det er enda verre åpning. Ja, det fikk han med Kjell da. Det var sterk åpning av Kjell. 35-5, det er veldig bra på første 400. Og så sammenligning etter 400 meter, sammenligningen mellom Gianni Romme og Bob Deong, den er da slik etter 400 meter, så leder Romme med 2,7 sekunder på Bob Deong. Ingen tør å åpne sånn som han gjør. 1-0-5 blank. Det er en 31 blank runde. Kjell prøver å følge her så godt han kan. 31-5 gjør Kjell Storfri. Ja, det er kjempemessig det av Kjell å tørre å legge ut på det der. Og det hadde han ikke gjort hvis han ikke hadde følt at det stemmer. Ja, jeg håper at det stemmer for Kjell. Skulle gjerne hatt en av våre oppe på pallen her. Nå var Remi Hereide så nære, så nære. Så det må bli Kjell nå, som må klare å klatre opp og dytte bort Frank Dietrich fra pallen. Det må være målet, Kjell, at du setter ny personrekord og slår 13-30-33, som er andreplassen Frank Dietrich har så langt. Jeg så han oppe på vekslingssiden der. Han kommer bedre på ytterskjær enn det vi har sett han på lenge, og får bedre avspenning. Og Romme, han... justerte farten sin opp til 31,2 på den, nei, 31,6 på foregående runde, og gikk ned 31,1. Ja, han passerte nå på 2,079, og det er 7 tideler bak passeringen han hadde når han satte verdensrekord. Men da åpnet han jo forferdelig, og skjemaet vårt var jo da 12,59, og han ligger jo foran 13 blank skjema også nå da. Han gjør det, og vi skal se nå da han passerer. Nå passerer han Karlstad på 2.38,9. Det er 31 blank det. Da ligger han 2,1 foran skjema til 13.59, som krever 31 blankrunder hele veien. Oi, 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 oi. Men Kjell går veldig godt bak her også. Han gjør det. Han går meget bra. Han ligger nå 3,5 sekunder foran passeringen til Bob de Jong. Så Kjell er altså i ferd med å gjøre et meget sterkt løp i ryggen på Gianni Romme. Et løp som kan føre han opp til sølv eller bronse på denne 10.000 meteren. Vi får håpe at han klarer Bob de Jong, men da må det holde helt inn for 13.22.64. Det er ingen spøk. Går sterkt Romme her nå. Det gikk en god ytterutsving. Kjell er 80 meter bak. 3.41,2. 31,3. 9,7 foran De Jong. Og Kjell fikk nå 32,3. Og er 3,6 foran Bob De Jong. Og Romme ligger 1,2 bak verdensrekorden på 3.40. Det var passeringen hans da, på 13.15.33, som er verdensrekorden. Og han sklir videre denne fantastiske nederlandske
Superstjerna, 4-12, 4 foran nå, 31-1. Kjell får 32-2. Og han ligger et halvsekund foran 13-24, som krever 32 blankrunder. Ja, han 3,4 sekunder foran passeringen til Bob de Jong. Rommet 10,4 foran passeringen til de Jong. Og så kommer han igjen. Nå får han 4-43-5. 31 blank. Var noe, ja, var 1,1 sekund bak passeringen han hadde da han satte verdensrekorden. Men han bare halvt sekund bak 12,59. Det er helt utrolig hva denne Gianni Romme kan klare å prestere, og det virker som han har faktisk bedre kontroll på denne 10.000-meteren enn det han hadde i Nagano, hvor han hadde store problemer fra 5.000 og inn. Ja, det skal bli spennende å se hvordan utviklingen blir her nå. 5.14.4. 30,9 fikk han på denne runden. Ja, det 4 tiendeler bak 12,59. Og Kjell får 32,4 og 2,4 sekunder foran passeringen til Bob de Jong, som altså leder. Ja, der glapp det mye. Han får ikke svinga helt til å sitte. Den ble tung, den yttersvingen til Kjell der. Men det selvsagt denne løperen som mest i bildet her. Gianni Romme i ferd med å sette en ny verdensrekord. 5,46 blank. Det 31,5 det. Og nå 12,7 foran passeringen til de Jong. Og Kjell, han har en negativ utvikling på løpet sitt nå. Var oppe i 32,9 og 1,5 sekunder foran de Jong. Altså i ferd med å tape terreng i forhold til nederlenderen som leder så langt. 6,17,3, 31,3 på Gianni Romme. Ja, 2 tiendeler bak verdensrekorden sin, mens nå begynte han å nærme seg 32-tallet i sine rundetider, Gianni Romme. Kjell fikk nå 33,1 og nå likt med Bob de Jong. Da tror jeg at det en umulig oppgave å klare sølvmedaljen. Neste oppgave å komme seg under 13,30-33, som tiden til Frank Dietrich, som ligger an til å ta bronsemedaljen. 6,48,7, det 31,4 det. Og det første gangen han ligger nå foran verdensrekorden med 4 tiendeler. Og Kjell 33,3, og tatt han så mye til de Jong at han 1,4 sekunder bak. Ja, det stemmer ikke nå i svinga. Han blir stående alt for mye rett opp og ned og blir ganske rett i kneet og får ikke noe fart ut på langsiden. 7,20,1. Det 31,3 det på Romme. Han ligger nå 8 tiendeler foran verdensrekord. Han jo så sterk, Gianni Romme. Ja, hvis han klarer å holde dette kjøret nå ytterligere, så han jo i stand til å senke denne rekorden betraktelig også, for han måtte ganske mye opp i rundetider på slutten av 10.000-meteren sin i OL. Nå kommer han opp til passering igjen. Denne gang på 7,51,4. Det 31,3. Han 14,2 sekunder foran Bob de Jong. Ja, det helt fantastisk. 1,4 foran verdensrekorden. Og de nærmeste rundene nå så kjører han 31,9, 31,9, 2,30 blank, 2,31. Og så går det sakte oppover. Jeg liker ikke det jeg ser, for jeg ser på Kjell Storli. Det går ikke bra lenger. Det var en 33,8-runde han hadde. Og nå Janne Romme start på samme langside som Kjell Storli. Han kommer til å se Kjell Storli foran seg. Jeg redd for at Kjell kan komme til å få en veldig negativ opplevelse av denne 10.000-meteren, hvor han høyst sannsynlig har forsøkt å gå ut hardt, men det stemmer ikke for Kjell. Og nå kommer Gianni Romme 16. på ham. Han så sterk, denne nederlenderen, som passerer nå på 8,54,1, og det 31,3. Han ligger bare 3,1 bak 12,59, Gianni Romme nå. Ja.
Kan han klare det å gå under 13 blank? Ja, det blir drøyt, tror jeg, men han kommer veldig godt ut på NO og treffer svinga, innganger og jobber godt gjennom den innersvingen også. Kommer godt ut på langsida. Ser nå Kjell 90 meter foran seg. Det blir en inspirasjon å slå Kjell Storli med en runde. 9, 20, 5, 7. Det nok en gang 31, 5. Og nå Kjell i ferd med å rase nedover på listene. Han var nå 9,7 sekunder bak passeringen til Bob de Jong. Og dermed så ligger han nå an til å komme høyt opp på 30-tallet. Og dessverre, Gianni Romme i ferd med å gå han inn med 20 meter og drøyt det per runde. 9,57,2, 31,5 på Gianni Romme, som nå nærmer seg Kjell Storli med stor fart. Og kommer høyst sannsynligvis, han gjør det. Han kommer til å ta Kjell med en runde, om ikke alt for lenge. De nå i ytre svingen, indre begge to. Og Kjell klar over, han så seg tilbake. Han så at nå kommer Gianni Romme. Jeg skal oppføre meg som en galant norsk skøyteløper. Jeg helt sikker på at Kjell kommer vel til å legge seg ut. Slik at Gianni Romme får passere på innsiden. Ingen problemer. Slik skal det gjøres. Det bra, Kjell. Nå gikk det litt i spinn med klokkene her, men etter mine beregninger så ligger han 4,2 sekunder. Det 4,4 sekunder foran verdensrekorden sin, Gianni Romme. Han altså i ferd med å gå under 13,10. Han kan klare det. Og fikk han 29,8 der, men det jo... Det blir galt. Men han passerte på 11.004. Og ligger 5,4 bak 12.59. Så det helt utrolig løp av Gianni Romme dette her. Det mange som tvilte nettopp på denne 10.000 meteren om det var mulig å sette verdensrekord. Ja, men Gianni Romme han viser at dette går. Det går mot en ny gullmedalje for den sterke gutten fra Nederland. 11, 30, 2, 4. Det 31,9 det. Og ligger 5,6 foran sin egen verdensrekord. Og Kjell Storli han oppe i 34,2 nå og sliter og sliter. Og snart en runde og en sving bak Gianni Romme. Som vi også kan se begynner å få store problemer nå. Han holder i midlertid fart oppe og jo... Han en mester i å klare å åpne slik ingen andre tør en gang å tenke på. Og så klarer han å holde det inn. Ja, helt utrolig. Han treffer enda bra og klarer å slite seg gjennom disse siste rundene også. For nå har han det tøft, Gianni Romme også. Det skulle jo bare mangle. Ja, han hadde ingen god inngang til den svingen. Men det skal... ringer for Gianni Romme når han velkommer opp nå. Og han passerer på 12.36,5 og den 31 i runde. Han klarte å tippe under 32 igjen, og han glimrende dette. Han helt utrolig. Han setter ny verdensrekord på 10.000 meter, Gianni Romme. Han viser at han suveren på denne distansen. Han like suveren nå som han var i OL i Nagano. Han utilnærmelig. Han har slått Kjell Storli med 500 meter. 13.08,71 lyder den nye verdensrekorden på 10.000 meter på. Og det den niende verdensrekorden som blir satt her i Calgary i dette VM enkeltdistanser. Det har vært skøyteløp som vi sent kommer til å glemme. Det kommer aldri, tror jeg, til å skje. Jeg skal aldri si aldri. Men at det skal bli satt 9 verdensrekorder i løpet av 3 dager, det skal da mye til. Ja, det helt enormt at det mulig å få til dette her. Det har vært en fantastisk utvikling i dette mesterskapet. Ja, og så går Kjell Storli mot mål. Det ble en... dårlig sorti for Kjell ut av denne sesongen. 13.54,59. Og dermed så sprakk nok forhåpningene
om den medaljen han satser på. For det jo helt klart at for Kjell Storli, som for Gianni Romme, så handler det kun om å ta medaljer. Når de har vært med så lenge, så handler det bare om å være best. Han har en rå kapasitet, Gianni Romme. Han har vært gjennom hele sesongen I en divisjon for seg selv, og vi har sett I dette mesterskapet at sprintere har tilpasset seg klappskøyter, og det har jo for lengst Gianni Romme og allrounder har gjort. Og maken til tider og rekordres som jeg opplevde her jo helt utrolig. Nei, det har vært fantastiske tre dager I Calgary. Og så ble det altså som I Nagano, verdensrekord for Gianni Romme. Vinner gullet på 10.000 meter foran landsmannen Bob de Jong, som nok en gang tar sølvmedaljen. Så blir det bronse til Frank Dietrich fra Tyskland. Og så skal vi være meget, meget godt fornøyd med en hardt kjempende Remi Hareide, som kom inn til 13-31-14, og det holdt til fjerdeplass. Det har vært meget oppløftende for skøytesporten generelt, det som har foregått her I Calgary, og det har også vært et løft for norsk skøytesport. Og med det så pakker vi sammen Geir Karlstad og Ove Eriksen, og så får dere ha en god natt.